For meg er menneskene en uerhørt skapelse, liksom en ufattbar tanke. Og i menneskene finnes alt fra det høyeste til det lægste. Menneskene er Guds avbild, og i Gud finnes alt. Og så skapes menneskene, men også demonerne og helgonene, profeterne og kunstnerne. Alle de som forstør alt finnes sida ved sida og vekser inn i vårt annet. Det som veldig av mønster som hele tiden forandres, forstår du hva jeg mener? Ja, på samme sett så måste det også finnes en obegrenset mengd verkligheter. Inte bara den verklighet vi fattar med våra trubbiga sinnen, men ett tumult av verkligheter som välver sig över och runt vartannat innanför och utanför. Det är bara rädsla och snusförnuft som sätter gränser. Det finns inga gränser. Inte för tankarna.